Da det bolk 2 i tema vekkelse. Hva skal jeg gjøre? Apostlenes gjerninger 2:37. Så leser vi, men da de hørte dette, stakk det dem i hjertet, og de sa til Peter og de andre apostlene, kolon, hva skal vi gjøre, brødre? Hva var det som hadde skjedd i Jerusalem? For å si det sånn, det som øyeblikkelig skal skje i denne fortellingen, at ca. 3000 mennesker skal bli døpt og lagt til menigheten. De hadde akkurat fått høre Peter sin undervisning om hvem Jesus var, en ganske kort tale, da Jesus fortalte at han Messias, han Guds sønn, og så fortalte han til slutt hva de som hørte på nå hadde gjort med Jesus. Apostlenes gjerninger 2:36, verset før, hva skal vi gjøre? Så skal da hele Israels folk vite forvisst at Gud har gjort ham både til Herre og til Messias, denne Jesus som dere korsfestet. Men da de hørte dette, stakk det dem i hjertet, og de sa til Peter og de andre apostlene, hva skal vi gjøre, brødre? Kjære Jesus, velsigne deg, skal si nå for navn ditt skyld. Amen. Hva skal jeg gjøre, utropstegn, spørsmålstegn? Det vekkelse. Eller det vekkelsesspråket, tvungen fram av Gud. Det motsatte vi burde gjort noe med det. Det det motsatte. I vekkelse så forsvinner alle, vi burde ditt og vi burde datt, og vi skulle ha ditt og vi skulle ha. De forsvinner, og vi blir stående igjen bare med et brennpunkt. Hva skal jeg gjøre? Du forstår at noe må skje, og du forstår at du behøver hjelp utenifra, nå. Peter svarer de hva de skal gjøre. Apostlenes gjerninger 2:38. Peter sa til dem, omvend dere, og la dere alle døpe på Jesu Kristi navn til syndenes forlatelse, så skal dere få den hellige ånds gave. En parentes der, jeg har hørt en del undervisning om hvordan en forkynner skal oppføre seg, ikke minst i sjelesørgeriske samtaler, og bare sånn praktiske råd. Og da blir en frarådet å ha samtaler sent på kvelden eller om natten. Ikke sant? At hvis folk kommer og vil snakke med en predikant så sent på kvelden eller på natten, så skal han som regel frarådet å gjøre det, og for det er på en måte, det kan bli usunt eller feil. Unntaket i vekkelse. Da skal han være forsiktig med å vente. Når noen på en måte har denne brannen, har møtt Gud på sånn en måte at det er et spørsmål inni dem, hva skal jeg gjøre? Da er det ikke sikkert at vi skal vente til en ledig time på torsdag. Jeg må vite det nå. Har du kjent på det spørsmålet? Har du kjent på den problemstillingen inni deg? Har du hatt det spørsmålet på din dialekt og på din måte? Hva skal jeg gjøre nå? Jeg må vite det nå. Hva gjorde du når du fikk det spørsmålet opp? Kvelte du det, eller handlet du på det? I Apostlenes gjerninger 2 så fortsettes det fortellingen i vers 41. De som nå tok imot hans ord ble døpt, og den dagen ble det lagt til omkring 3000 sjeler. Resten ble stående igjen. Noen fikk kanskje en sjanse til, andre ikke. Men altså ca. 3000 på en dag, det mye. Og nå skal jeg gjøre noe som jeg sikkert ikke kommer til å gjøre hverken før eller etter på dette, og det er å si at jeg opplevde faktisk 13 på en dag. Og jeg synes det var veldig, veldig mye. Og for helt ærlig, det var ganske mye. Og dette er ikke noe sånn snikskrytt i det hele tatt. Jeg opplevde det var en plass jeg hadde møter, helt, for meg helt alminnelige møter. Ikke noen spesiell forberedelse, ikke noen spesiell situasjon, bare sånn vanlig spesielt, om du vil. Og så opplever jeg at av en eller annen grunn da, så begynner en etter en etter en etter en i forsamlingen å få en brann. Jeg må ha svar på. Jeg et Guds barn, hører jeg Jesus til? Noen visste de ikke var det, noen visste det. Noen var i tvil om de var det. Og så satt jeg meg som bare der fremme i salen, og i løpet av et par kvelder da, så kom det fram 13 stykker til meg, og jeg telte de, for det er selvfølgelig, jeg mener, hallo. Og de bare spurte meg, kom med noen problemstillinger, og akkurat som jeg bare fikk et bibelvers, ofte faktisk det samme som til forrige person, så ga jeg de et bibelvers, satt med Bibelen på siden av hverandre, og så pekte vi, der står det, så fant de det på mobilen sin eller i Bibelen sin, og så laste de sammen med meg, og så så jeg bare, bang, det smatt rett inn. De forstod det. Smilte og gikk.
Helt fantastisk når sånn skjer. Og det var der og da. Det var ikke senere engang. Det skjønte jo jeg også. Men tenk 3000 på en dag, det rimelig mye. Jeg elsker hva skal jeg gjøre situasjoner. Men ingenting kjedelig der. Og prioriteringen som alle enige om, den nå. Den nå. Vi gjør det nå. Og samtidig hva skal vi gjøre situasjoner? Farlige tider også. For det at det nå. Det nå, det nå. Begge veier. Du har en anledning nå, og velger du feil, så kan det få følger for senere tid. Det en alvorlig vers i Hebreerbrevet 3:7. Hebreerbrevet 3:7, 8 og 9. Derfor, som den hellige ånd sier, kolon, i dag om dere hører hans røst. Altså, den hellige ånd sier det. Det er det Bibelen sier. Den hellige ånd sier til deg, i dag om du hører hans røst. Da forherd ikke deres hjerte, som ved forbittrelsen på fristelsesdagen i ørkenen, så viste det altså til en forferdelig episode som skjedde for mange hundre år siden med Moses folk. Altså, ikke gjør det de gjorde. Der deres fedre fristet meg ved å sette meg på prøve, enda de så mine gjerninger i 40 år. Så i dag, om du hører den hellige ånds stemme, så må du agere, respondere. Ikke gjøre sånn som, også eksempler for noen som da, var vantro, ikke ville høre, ikke ville tro. Så vi har på en måte slått litt fast, ikke sånn ekstremt, men jeg mener i hvert fall at jeg har sagt at vekkelse har med søvn å gjøre, det noe som søver og som blir vekt opp. Og mange steder i Bibelen så brukes søvn for å beskrive noe åndelig. Altså søvn på en måte negativt da. Det å være åndelig sovende ikke bra liksom. Så kommer jeg på at noen ganger det sånn at Jesus for eksempel, han forteller om de fem ukloke og de fem kloke jomfruene. Da sovner faktisk alle ti. Så det ikke på en måte sånn, en åndelig søvn kan være noe som kristen opplever også. Altså du kan slumre inn og være nesten i ferd med å sovne, men i den leggelsen der da, så var det jo det at kanskje var det olje på lamper som på en måte var poenget da. Men ok, Bibelen snakker om søvn, en åndelig søvn som kristne kan ha, men som også kjennetegner alle ikke-kristne. Og Bibelen snakker om drukkenskap, altså full og søvn, som også bilder på hvilken åndelig situasjon. Jeg fant et utrolig stilig vers i Salmos ordspråk 23, 34. Det står her om en som full. At du blir lik en som sover midt ut på havet. Og det jeg har litt vanskelig, så jeg skjønner godt at det helt vilt å gjøre. Noen her inne synes kanskje at det innenfor. Men det her med sånn, du blir en som sover på havet, lik en som sover i toppen av en mast. Altså du gjør rare ting. Men på en måte Gud presenterer seg selv som det motsatte. Her for eksempel fra Salme 121, vers 2 og 3 og 4. Min hjelp kommer fra Herren. Himmelen som jorden skaper, ja, hvem han er da? Jo, han skal ikke la din fot vakle, og din vokter skal ikke slumre. Se, han slumrer ikke og sover ikke, Israels vokter. Herren er din vokter. Så Gud er motsatt av en som søver. Han er ikke drukken. Han er på. Og han søver ikke. Men, og vekkaklokkebildet vi hadde til eventen i dag, er jo fortell på en måte om soving og sånt, sant? Men, ingen, altså vi har bare sagt litt om det vi snakker om i kveld, med å snakke om en sånn type søvn, som vi forstår som soving, noe vi kan våkne ifra. For Bibelen snakker om død. Altså mer enn søvn og promille. Efeserbrevet 2:1 og utover. Også dere har han gjort levende, dere som var døde ved deres overtredelser og synder. I disse vandret dere før på denne verdensvis, etter høvdingen over luftens makter, den ånd som nå er virksom i vantrons barn. Også vi vandret alle blant dem i vårt kjødslyster, og vi gjorde kjødets og tankenes vilje. Vi var av naturen vredens barn, like som de andre. Men Gud, som er rik på miskunn, har, på grunn av sin store kjærlighet som han har elsket oss med, gjort oss levende med Kristus. Vi som var døde ved våre overtredelser. Det er ganske radikalt. Her er det ikke sånn, du sover veldig. Nei, du var død. Det fanns ikke liv i deg. Og eksempel, Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Det er mange sånne sanger. Poenget mitt er, sangen er sånn, jeg var blind, men nå kan jeg se. Jeg var død, men nå lever jeg. Jeg hadde gått meg vill, men nå er jeg som hjemme og fri.
Det ikke sånn, jeg så litt dårlig, men nå ser jeg litt bedre, og jeg var litt syk, men nå jeg som litt frisk. Det ikke sånn sangen handler om. Mange sånne vekkelsessanger, de veldig sånn radikale, svartskritt, og det helt riktig. Jeg hadde rotet det litt til, men nå det bra igjen, liksom. Nei, det sånn, jeg var død, jeg levende. Jeg var blind, nå ser jeg. Jeg var fanget, nå jeg fri. Og det en utrolig merkelig, i min Bibel da, 1988-oversettelsen, bokmål, så det brukt et, du kan godt sjekke dere andre, hvor det står i dere oversettelse, men her sånn språklig, noe rart noe. Dette i 4. Mosebok, kapittel 21. 4. Mosebok 21, og vers 9. Da det altså at Gud sender jo disse slangene inn blant Israelsfolket når de i ørkenen, og som biter de, og mange dør. Og så gjenger Gud Moses, og så sier han at du skal nå lage deg en slange i kobber, heiser han opp på en stang, og alle de som ser på den slangen i kobber skal overleve. Men det der egentlig står så laget Moses en kobberslange og satte dem på en merkestang. Og når en slange hadde bitt noen, og han så på kobberslangen, ble han i livet. Så egentlig, det egentlig Bibelen påstår, at de var egentlig døde. Men det var akkurat som at de ble i livet igjen. Du med? Det sånn, nesten, går nesten ikke an å si det, men de var jo døde. Hvordan kunne de da se på en kobberslange? Og så det akkurat det Jesus sitter og snakker med Nikodemus om, i Johannes kapittel 3, akkurat som Moses løfter opp kobberslangen, skal jeg bli løftet opp, og sånn. Og akkurat som israelitene som var døde på grunn av slangebiter, så jeg død på grunn av mine overtredelser av synder, som akkurat nå las. Men med å se på Jesus, så skal jeg bli i livet. Jeg var død, men jeg lever. Og Jesus demonstrerer dette her enormt i evangeliene. Og kanskje særlig i Johannes evangeliet. Og i kapittel 11 skal vi lese en del vers der ifra vers 9 og utover. Johannes 11, 9. Jesus han sier da til disiplene sine, «Den som vandrer om dagen, snubler ikke, for han ser denne verdens lys. Men den som vandrer om natten, han snubler, fordi lyset ikke i ham.» Dette talte han. Deretter sier han til dem, «Vår venn Lazarus er sovnet inn, men jeg går for å vekke ham.» Disiplene sa da til ham, «Herre, hvis han har sovnet, da blir han frisk igjen.» Jesus hadde talt om hans død, men de tenkte at han talte om vanlig søvn. Da sa Jesus rett ut til dem, «Lazarus er død. Og for deres skyld er jeg glad for at jeg ikke var der, for at dere skal tro, men la oss gå til ham.» Thomas, han som ble kalt tvilling, sa da til sine meddisipler, «La oss gå med, også vi, så kan vi dø sammen med ham.» Da når Jesus kom fram, fant han at Lazarus allerede hadde ligget 4 dager i graven. Da Maria kom dit hvor Jesus var og fikk se ham, falt hun ned for hans føtter og sa til ham, «Herre, hadde du vært her? Da var min bror ikke død.» Da når Jesus så henne gråte, og så de jødene gråte som var kommet sammen med henne, ble han opprørt i sin ånd og rystet, og han sa, «Hvor har dere lagt ham?» Og de sier til ham, «Her, kom og se. Herre, kom og se.» Jesus gråt. Da jødene sa da, «Se hvor han elsket ham.» Men noen av dem sa, «Kunne ikke han som har åpnet den blindes øyne også ha gjort det slik at denne mannen ikke var død?» Jesus ble da igjen opprørt i sitt indre. Han kom til graven. Det var en hule og en stein lå foran den, og Jesus sier, «Ta steinen bort!» Martha, den døde søster, sier til ham, «Herre, det stinker allerede, for han har ligget der i 4 dager.» Jesus sier til henne, «Sa jeg deg ikke at dersom du tror, skal du se Guds kjærlighet?» Da tok de steinen bort. Jesus løftet sine øyne mot himmelen og sa, «Far, jeg takker deg fordi du har hørt meg. Jeg visste jo at du alltid hører meg, men for folkets skyld som står omkring meg, sa jeg det, for at de skal tro at du har sendt meg.» Og da han hadde sagt dette, ropte han med høy røst, «Lazarus, kom ut!» Da kom den døde ut. Omvunnet med liksvøp på føtter og hender, og om hans ansikt var bunnet en svetteduk, Jesus sier til dem, «Løs ham og la ham gå.» Mange av jødene som var kommet til Maria og hadde sett det han gjorde, trodde da på ham. Dramatisk fortelling. Her snakker Jesus om at Lazarus er sovnet, men han er egentlig død, og han var jo død. Det lukta av han. Jesus kan snakke til en død mann, og den døde mannen hører og responderer.
den døde blir levende igjen. Det klart at Jesus forteller her noe mye viktigere enn bare at han hadde omsorg for denne vennen sin, og at han var død. Og derfor er det sånn at når du er borte fra Gud, da er din åndelige søvn det samme som å være død. Ingen andre enn Jesus kan vekke deg opp for de døde, men han kan. Og derfor er det sånn at vi forbinder ordet vekkelse med mer enn selve vekkingen. Sant? Vi ser et nytt liv, en ny start. Men Lazar sa til de folkene Lazar, løs ham og la ham gå. Ikke sant? Han var jo innepakket i sånn likklær. Så Jesus sier til ham, sett han fri. La han gå. La han leve. Og sånn er det i en vekkelse. Det er ikke bare sånn at noen våkner opp innenfor de døde og så, wow, så kult det var liksom. Men vi sier til ham, løs ham, sett han fri. La han leve. La han være frelst. La han leve frelst. Så vekkelse henger sammen med fortsettelsen, med den nye starten. Og derfor er det sånn at når folk blir stoppet opp av Gud, blir vekket, da må de få svar på hva de skal gjøre. Det var derfor de spurte disiplene da, hva skal vi gjøre? Sant? Og da sier Peter, det første han sier i Apostlenes gjerninger 2:40, er, la dere frelse fra denne vrange slekt. La dere ikke bli frelst. Gi dere ikke hen til Jesus, altså. Gi dere ikke hen til frelsen. Og poenget mitt her er at hvis ikke vi forkynner omvendelse inn i mennesker sine liv når de er leve i vekkelse, altså når et menneske kommer inn i vekkelse og begynner å spørre om hva skal jeg gjøre? Da må du stå der, du som hører Jesus til, og så må du si hva de skal gjøre. Du må ikke på en måte ta liv av de allerede med fødsel og si, du skal ikke gjøre noen ting, du skal bare være levende, liksom. Nei. Løs ham. Sett ham fri. La han leve. Er du ikke med? Så altså det jeg egentlig sier at spørsmålet, hva skal jeg gjøre, må få et svar. Spørsmålet må bli anerkjent av Jesus sine venner. Vi må forstå at nå skjer det et under her. Nå skjer det et under her. Det er en person som spør om, hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Jeg har møtt Gud, hva skal jeg gjøre? Da må du svare. La deg frelse for denne vrange slekt. Det er flere sånne sunne reaksjoner i Bibelen, som jeg elsker dem, for de er så levende. Vi ser det helt for dere. Lukas 18:26. Da sa de som hørte det, hvem kan da bli frelst? Spørsmåltegn. Det er sånn radikalt spørsmål. Hvem kan da bli frelst? Dette var altså, de var vittne til en mann som ikke ville selge alt, gi penger til de fattige og følge Jesus. Og så holder Jesus en alvorlig tale om hvordan det er med folk som ikke vil det. Og det er faktisk lettere for en kamel å gå gjennom et nåløy eller for en rik å komme inn i himmelens rike. Og da bryter de som tror på Jesus ut, hvem kan da bli frelst? En fantastisk, ærlig, spontan reaksjon som det sømmer seg for en kristen å ha. Er jeg en kamel som har gått gjennom et nåløy, liksom? Har jeg opplevd det store underet? Ja. Den rike unge mannen gikk trist bort fra Jesus. Folket sto forferdet tilbake. Eller Jesus gjeng inn i, står i huset til en omvendt toller, han der som var oppe i treet og kom ned, vet du, og så blir Jesus med han hjem. Og så sier Jesus til folket som da var vitne til det der, i dag er frelse blitt dette huset til del. Og det er grunnen til at Jesus var det, at Zacchaeus hadde akkurat sagt at han skulle gjøre opp igjen for alt det han hadde tatt av folk. Han omvendte seg. Jesus har makt til å vekke mennesker opp for de døde, både åndelig og fysisk. Og nå vil jeg si en sånn, er det kananspråk det heter, når vi sier sånn, men altså, når du hører Lazarus kom ut, når du hører det, du skjønner hva jeg mener med det, metaforisk, når du hører Jesus som roper inntil, du ligger der og er død, skulle jeg si, så hører du, det må være rart for Lazarus, så ligger der død, og så hører at Jesus roper, skulle jeg si. Når du hører Lazarus kom ut, da opplever du et under. Og da skal jeg si en ting. Da skal du gå. Gå imot stemmen. Og vi andre vil stå rundt. Vi andre som stender rundt Jesus, vi vil stå der og ta imot deg sammen med frelseren din. Kom ut. Kom ut av graven din. Gå ut av det døde livet ditt. Gå ut av fordervelsen, av syndet din, av egoismen din, av ugudeligheten din. Gå ut av det. Bli levende. Der som jeg bor, er det et lite sykehus som strever med å overleve. Det er det gjort i veldig mange år.
Og det som skjer i praksis at først teger de fødeavdelingen, så ryker resten. Jeg ikke veldig peiling på dette her, men det har jeg lest i cirka 10-20 år nå i lokalavisen, at det sånn det fungerer. Først teger de fødeavdelingen, så ryker resten av sykehuset. Mine eldre søsken, jeg ikke tre av dem, de født på et annet sykehus enn jeg født på. Fordi at det sykehuset finnes ikke mer. Så når jeg skulle bli født, så måtte jeg gå på et annet sykehus. Og det første sykehuset, som eldre enn der jeg ble født, det opplevde akkurat dette her. Fødeavdelingen ble lagt ned, men ellers skulle alt være som før. Men så gikk det en del år, og i dag er det bygget et spøkelsesbygg, nesten som en skam for byen, da det ligger på toppen av byen. Min fødeavdeling, hvis jeg får lov til å kalle det det, fødeavdelingen på det sykehuset der jeg ble født i 1973, det finnes enda. Og til og med mine barn født der. Tre av dem. Men det sykehuset her, de kjemper for å beholde sykehuset ved å kjempe mot en nedleggelse av fødeavdelingen. Og de sier, uten sykehuset vil det være dårligere å bo her. Uten sykehuset vil det få ringvirkninger overfor byen her. Ikke sant? Og så faktisk argument tilbake. Ja, men det blir født ganske få folk der. Det et argument tilbake. Det blir ikke født så mange stykker. Hvorfor skal man ha et sykehus der? Og de organiserer fakkeltog. De skriver avisinnlegg. Det dannes Facebook-gruppe, og det jobbes inn mot politiske partier, og det er en del av valgkampen hele tiden. Det samles inn penger. Det samles inn utstyr. Og de som jobber på fødeavdelingen er spesielt dedikert ansatte, og det har jeg opplevd selv, og har fortjent godt rykte på seg. Poenget mitt er å bli et Guds barn er å bli født på ny. Jesus sier faktisk i Johannes 3:3 uten at han blir født på ny kan han ikke se Guds rike. Og da er spørsmålet mitt da fødeavdelingen i din by nedlagt? Fødes det barn i din menighet? Fødes det barn i ditt miljø? Hvis ikke, så er ditt miljø truet av nedleggelse ganske snart. Rop det ut og let etter løsninger. Kjære Jesus, se i nåde til oss. Amen.